Ja, tack ska du ha. Det är otroligt ett stort privilegium att få lov att vara samman med slige folk, så Emilia och Roland och Niklas, och både dela skämt och allvar både i här och när vi är av. Vi ska inte bruka många minuter nu. Men som en liten överskrift på det vi vill säga något om idag, inför rammer av Bibeln sina bådar, så ska du få en överskrift som heter omstart. Omstart eller ny begynnelse. Før vi gjør det, så skal jeg bare ta med en ting, og det var flott dere sång sangen «Hvilken underbar morgen som meg venter». For det jeg har lyst til å si som innledning, det er knyttet nettopp til vår fremtid. Det er fint at noen kommer etter med at samlinger gir noen tilbakemeldinger, har spørsmål i forhold til ting vi har et fokus på. Og det var et par stykker som kom en dag og sier, du, når du snakket om det å være i frelsesbåten, det å være i Kristus, så sa du ikke noe om den dom som Gud da holdt, og heller ikke noe om den dom som Gud skal holde en dag. For å bruke ordet til en av de jeg snakket med, sier følgende at jeg i mitt liv har i mange år bore på en frykt, kjent på en uro og kjenner på en uro. Og det teger på en måte vekk både glede og trygghet. Vi møter på at jeg en dag skal stå for den allmektige Gud i dommen. Og den personen er ikke alene å tenke slik. En kan lese sin Bibel og bekjenne seg som en kristen, gå på møte og være aktiv, alt det der. Men det ligger liksom en klamme hånd over at en dag der fremme, så blir det en dommedag, så inneholder slik og slik og slik. Jeg har lyst til å si det så ubeskyttet som dette, at måten dommedag ofte blir beskreven på fra en talerstol, i kristens sammenheng, den er ikke sann. Fordi at du finner aldri en plass i Bibelen en dag der det så ofte blir beskrevet dommedag skal inneholde, eksisterer. Det er helt rett at som det var en dom, så Gud forkynte og eksekverte i forbindelse med Noas tid. Slik er det en dag der fremme, der Gud den allmektige skal dømme levende og døde. Men Guds ord sier til oss at det er ett folk som aldri vil være gjenstand for den domsakt, og det er Guds folk. Og Johannes evangeliet kapittel 5 og vers 24 sier det så utrolig klart. Kommer ikke til dom, men gått over fra døden til livet. Så dommedag for et Guds barn, det ligger ikke der fremme, det ligger der bak. For når Paulus skriver brevet til menigheten i Roma, så sier han i kapittel 6, både dette at Kristus ble dømt for oss, men ikke bare det, han ble også dømt som oss. I vers 6 i Romerbrevet 6, så står det, vi ble korsfestet med Kristus. Hvis du og jeg tror Guds ord som det står, så var det en dag der du og jeg, vårt gamle menneske, det fikk sin dom. Gud hadde det oppe til vurdering, og han kondemnerte det. Han sier det fortjener henja på et kors og ble lagt i en grav, og punkt om finale, aldri mer skal jeg grave det opp.
Det er ingen erfaringssak. Du og jeg ser det jo her i levende livet. Men det er en trossak. Det er noe du og jeg kan få lov å tro, ha tillit til, fordi Guds ord sier det. Kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Derfor så kan et Guds barn synge, uansett hva dagen i dag inneholder, hvilken underbar morgen som meg venter. Hvis budskapet om Jesu gjenkomst blir forkynt fra en talerstol på en slik en måte at et Guds barn går engstelig hjem, da forkynner han ikke våre skrifttru. Hvis det har vært situasjoner, predikanter, anledninger, så har benyttet seg av den metoden at kan vi ikke lokke noen inn i samfunnet med Gud, så får vi prøve å skremme dem. Og får vi ikke drive en kristen karakter inn i et Guds barn, så får vi skremme han inn. Guds ord sier til oss, når det gjelder det framtidige, trøst da hverandre med disse ord. Det er en trøst. Inntil den dag kommer, så jeg og du på en seilas gjennom livet her. Og når vi har fokus på Bibelen sine båder, så er det ikke slik å forstå at alle skulle være ute på havet, det fysiske havet, opplevd storm og så videre. Nei, nei, nei. Når Bibelen forkynner ut ifra det som skjedde på havet, på Genesaretsjøen, så er det en livsundervisning om du lever livet som sjømann eller bonde. Ingen forskjell. Men enten du er på land eller på havet, så opplever vi storm, vi opplever mørke, vi opplever utfordringer. Og så kommer han til oss. Og nå til slutt. Omstart. Det er en pinseforstander nede i Sandefjord, sitter Einar Nymoen. En utrolig flotte kar. Og jeg lærte Einar å kjenne for vel et år siden. Borte på Hedemarstoppen, vi knyttet en kontakt, og så hadde jeg han som gjest i desember på noen samlinger på Sunnmøre. Einar, han opplevde det i livet å gå på veggen, så til de grader. Kollapsa totalt, han kollapsa slik at han ringer til sin fastlege, og så sier han til legen, livet mitt er nå slik at jeg ønsker en ting, og det er å dø. Det er å dø. Så alvorlig var det. Så fikk han en tur til Modum, var der i god stund, og smått om sen så kom han seg opp og gå igjen til nå å være i fullt arbeid. Så skriver han to bøker i den forbindelse, ut ifra den erfaring han gjorde. Den ene boken heter Et oppreist liv, den andre heter Omstart. Får du muligheten så kjøp de og les de. Omstart, det er et flott ord. Når vi har fokus på livsbåten, så møter vi en dag i Johannes 21, en situasjon som har overskriften omstart. Situasjonen er at Jesus har stått opp ifra de døde. Han har vist seg for disiplene. Han har vist seg for Peter. Han har sagt til deg, dreg i forveien for dere opp til Galilea. Og vi befinner oss nå, en tidlig morgen, frokost og frokostmøte i Tabka, i nordre enden av Genesaretsjøen. For 3 år siden så skjedde der noe helt spesielt. Og det også var en tidlig morgen. Og natt og forut for den morgen hadde noen fiskere vært ute og fisket hele natta, fått ingenting. Tomme garn. Og så kommer der en mann vandrende langs stranda der, og møter disse som skyller garna sine, er trøtte og sikkert litt sure at de ikke har fått noe fisk. Han sier til dem, legg ut på igjen, kasta garnet til fangst. Og det er en mann der som sier til han, på ditt ord, Herre, så gir vi dette. Det strir imot naturlovene,
Men på ditt ord så gjør vi det. Og de får masse fisk. Når de kommer til lands igjen, så sier denne mann som gikk på stranda der, følg meg, så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere. Og det står, de forlot alt og fulgte han. 3 år har gått. De er tilbake der det en gang startet. Og av en eller annen grunn, så sier en av disse til 6 andre, jeg går for å fiske. Båten han hadde brukt for 3 år siden, den lå fortsatt der han la han for 3 år siden, når han fulgte mesteren. Men av årsaker så skulle han båten ut en kveldstund med sine 6 venner. De fisket i hele natt, og de får ingenting. Og som det skjedde for 3 år siden, når de kommer til lands, nærmer seg land, så er det en som er på stranda. Og enda en gang så sier denne, legg ut på kaskaden til fangst. Når de da kommer inn, så har denne ene person fått visshet om, det er Herren. Det er Herren. Og når de da kommer inn til land, så har frokost og frokostmøte, så skjer det en omstart. Hva Jesus og Peter hadde snakket sammen om på tomannshånd, det kjenner vi ikke til. Men vi får et innblikk i samtalen mellom Jesus og Peter i det offentlige rom. Og alt det er omstart. Det var en historie bak for Peter. Han svikta, han banna, og så videre. Jeg tror oppgjøret hadde funnet plass mellom Jesus og Peter. Men det var en Peter som trengte en oppreisning ansikt til ansikt med omgivelsene. At de som var rundt, som var litt skeptiske, som gjerne snakket litt bak ryggen på Peter, var fortvilet over fyren som svikta så totalt, hadde mist tillit til han. At de fikk oppleve det en mester som gir omstart. Du og jeg kan være så utrolig harde i vår dom med våre omgivelser. Vi har en annen målestokk i vår dom på andre enn på oss selv ofte. Vi har en annen målestokk på andre menighet enn vår egen, på andre organisasjoner og trosretninger. For vi er jo de som har det rette syn og så videre. Og så feller de harde ord. Og konsekvensene er så bastante. Men hør, vi har en Herrefrelser som uansett livsopplevelse, livserfaring, brist i karakter, uansett, møter oss med omstart. Og jeg tenker for min del, jeg må be om hver dag, i den posisjonen jeg har, la meg få lov å være en person som kan ha et sinnelag, som gir omgivelsene mulighet for omstart. Ny start. For den som trenger det aller mest av de jeg kjenner, det er meg. Og hvis ikke jeg har en herre og mester, så gir tilbud om omstart, så kan jeg slutte på dagen. Slik er det bare. Du blir gjerne skuffet av meg nå, men det er for hver. Det er den nakne sannhet. Ja, men er det ikke det? Jeg er rolig i samme båt. Men fordi at han møter oss med omstart, så reiser vi videre i visshet om hvilken underbar morgen som meg venter. Emilia, still opp. Jesus, vi har lyst til å prise deg denne morgenen. For budskapet om at du svikter aldri, at du går noen ekstra skritt for å hente oss inn, for å løfte oss opp, både i forhold til relasjon med deg, men også i forhold til relasjon med omgivelsene. Det å kunne gjenvinne tapte tillit,
det kunne igjen bli sett på spor og inn i tjenesten, og jeg har frimodighet til fortsatt tjene deg på tross av. Vi er feilende, og vi erkjenner det. Takk for at du er en frelser som gjerne tilgir og gir nytt igjen. Amen.